Hei, hei, og hjertelig velkommen hit til Herrens herlighetandakt. Veldig glad for at du er til stede her og lytter og vil følge med. Så utrolig bra. Så håper at denne andakten her skal være til styrke for deg og til oppmuntring. Og ja, gi deg rett og slett håp og innsikt. Så det blir fint. Skal lese andakten, så skal vi lese i Bibelen, de bibelkapitlene for i dag. Og så vil jeg også kommentere litt av bibelkapitlene og andakten. Så veldig, veldig kjekt at du er med. Velkommen skal du være. Skal jeg begynne å bare be litt og takke Gud. Himmelske Far, vi takker deg for ditt nærvær. Takk for at du er til stede, Herre. Og takk for din salvelse og kjærlighet. Far, vi takker deg for at du er kongenes konge. Takk for at du er nådig, Herre. Og takk for at du gir fred. Du gir kraft, og det er du som er konge. Det er du som er Herre. Himmelske Far, vi takker deg for ditt nærvær, og vi bare ber, Herre, om at du skal være med, Herre, og røre ved enhver person, Herre, som ser på det her. Vær med og rør ved ditt nærvær. Vær med din kraft, Herre. Kom med din ånd, Herre, og virkelig bare kom, Herre, og rør ved folk. Rør ved mennesker, Herre. La flere få lov til å se din herlighet, Herre. Din godhet, Herre. Din kjærlighet. Himmelske Far, vi takker deg for at du er kongenes konge og herrenes Herre. Far, du er så god. Det er du som virkelig tar vare på oss, Herre. Det er du som vet alt, kjent til alt og er så utrolig god. Far, vi bare takker deg for at du skal være med og røre oss, Herre. Gjennom den andakten her, Herre, at mennesker skal få lov til å komme til tro, Herre. Og at flere skal få lov til å erfare din kjærlighet og din nåde. Himmelske Fare, bare jeg ber om at du skal være til stede med ditt nærvær, Herre. Og at vi skal få lov til å legge bort det som er vanskelig. Det som er tungt i livet vårt, det vi kjenner er tungt, det som stagnerer imot oss, Herre. Så ber jeg, Herre, at vi får en kraft, Herre, til å være fri, Herre, i deg, og til å kjenne din nåde og din favør. Himmelske Far, vi bare også ber om at det skal skje ting, Herre, på den sendingen for de som lytter, Herre, for de som ser på. Og jeg ber, Herre, om at det skal være en fornyelse, Herre, av din kraft og din ånd. I ditt mektige navn, Jesus, så takker jeg deg for det, Herre. Å, Herre, du er så god. Du er så god, Herre. Vi takker deg og priser deg for din kjærlighet og din nåde. Du er fantastisk, Herre. Du fortjener alle ære, Herre, og du fortjener alt godt. Vi takker deg, Herre, for at du er kongenes konge. Du er, Herre, du er den som kjenner oss. Du er den som vet alt. Du vet alt i våre liv, Herre. Og du vet hvordan vi har det, Herre. Du vet om vi sover, du vet om vi står, du vet alt i våres liv. Og himmelske Far, jeg bare virkelig takker deg for din nærvær, Herre, og din kjærlighet. Du er så god, Herre, og du er til stede. Himmelske Far, vi priser deg, Herre. Takk, Herre. Takk for din nåde, Herre. Takk for din fred, Herre. I ditt mektige navn, Jesus. Vi er takknemlige for deg, Jesus. Vi er virkelig takknemlige for deg. Vi ser deg, Herre, og vi virkelig løfter deg opp, Herre. Å, Herre, du er til stede i våre liv. Du regjer, Herre. Uten deg har vi ingenting. Jesus, du er kongenes konge og herrenes Herre. Og du er den som vet alt, ser alt og tror alt, og virkelig er nådig mot oss i hverdagen, hvor vi enn er og hvor vi enn går. Himmelske Far, du er kongenes konge. Du er den vi setter vår lit til, Herre. Å, Herre, vi setter vår lit til deg, og vi priser deg, Herre. Vi priser deg for din godhet, din storhet, din majestet. Herre, du er den vi kan hvile på. Du er den vi kan få lov til å se. Du er den som virkelig bryr deg om oss, Herre. Og jeg bare ber, Herre, at vi skal få lov til å komme enda nærmere deg, ditt nærvær og kjennskap til deg og til din herlighet. I ditt mektige navn, Herre, så takker jeg deg for det. Takk for at du er så nådig mot oss, Herre, i ditt mektige navn. Halleluja. Takk og lov, Jesus. Takk og lov, Jesus. Amen. Å, Jesus, du er velkommen. Du er velkommen, Herre. Du er velkommen med ditt nærvær, Herre, i ditt mektige navn, Herre. Takk og lov, Herre. Amen. Takk og lov. Da gleder jeg meg til å lese her dagens andakt her, og her i Herrens herlighet er det veldig fint å dele akkurat om det med Bibelen, bibelundervisning og løfte frem ordet, er et veldig sterk fokus på det.
Og veldig flott at du som ser på, og du som hører på podcast, velkommen skal du være. Håper jeg blir til oppmuntring og til oppmuntring for deg. Og har du lyst til å være med i gruppa, så har vi en Facebook-gruppa som heter For Herrens Herlighet. Det link på det både på YouTube-en og på Facebooken, så du kan klikke på. Og da kan du også lese andakten parallelt, og det kan være til oppmuntring for deg. Da skal vi ha om karakterbygging i dag her i Herrens Herlighet. Karakterbygging. Galaterne 5:22. Men åndens frukt er kjærlighet, glede, fred, tålmodighet, vennlighet, godhet, trofasthet, saktmodighet, selvtukt, avholdenhet. Dette er ikke loven imot. Romerne 5:3-4. Og ikke bare det. Vi roser oss også i trengselet, for vi vet at trengselen virker tålmodighet. Tålmodigheten virker et prøvet sinn, og det prøvede sinn virker håp. Dagens bibelkapitler 3. Mosebok 23-24 og Lukas kapittel 17. Din karakter mer viktig enn du tror. Vår karakter har veldig mye å si. Det utifra vår karakter at Herren ser hvor mye vi kan bære av hans herlighet. Derfor det essensielt viktig å ikke leve i hemmelig kompromiss, skjult livsstil eller i mørket. Gud bygger daglig opp vår karakter i vår vandring og modningsprosess i ham. Karakter kommer av å bruke tid med Herren, leve i ånden, lese i ordet, være i fellesskap med andre troende og lære seg viktige bibelske prinsipper, sånn at det blir en del av ens kultur og levemåte. Mange kan skjule sine svake karakterer ved å vise frem karisma, glad ansikt eller gode resultater. Derfor åndens frukt essensielt viktig, og åndens frukt kommer ved å bruke tid med Herren, der både sinnet blir fornyet og en mottar mer av Guds natur i ens liv. Kjødet det som står imot vår gudgitte natur og karakter. Matteus kapittel 15:19. For fra hjertet kommer onde tanker, mord, ekteskapsbrudd, hor, tyveri, falskt vitnesbyrd, bespottelser. Videre står det i Galaterne 5:24. De som tilhører Kristus har korsfestet kjøttet med all dets lidenskaper og lyster. Dermed kan vi som troende vandre i korsfestelsens kraft av kjødet, og vi kan da leve i ånden. Galaterne 5:16-17. Men jeg sier, vandre i ånden. Da skal dere slett ikke fullføre det kjøttet begjærer. For kjøttet står imot ånden, og ånden imot kjøttet. Disse to står imot hverandre, for at dere ikke skal gjøre de ting dere vil. Karakterbygging kommer også når vi velger å stole på Gud i vanskelige tider. Der vi velger Guds vei og ikke vår egen. Når vi velger å velsigne og tilgi de som sårer oss. Når vi ser på Jesus og ikke på problemene, og får hjelp av Herren i motgang til å håndtere utfordringer. En sterk karakter essensielt viktig for et sterkt Jesusliv. Spørsmål du kan stille deg. Hva kan du gjøre for å vokse i din karakter? Hvorfor tror du det viktig med en sterk karakter? Ord fra Herren. Mitt barn, jeg ser deg. Du min elskede eiendom. Mitt hjerte banker for deg, og mine øyne festet på deg. Jeg elsker deg fra før du ble født. Jeg ga deg liv. Jeg har dannet deg i din mors mage. Du viktig for meg. Jeg har lagt ned i deg spesielle gaver, talenter og egenskaper. Vær med meg. Bruk tid i min nærhet. Ta imot min omsorg. Jeg bryr meg om deg. Jeg sørger med deg når du har det vanskelig. Og jeg gleder meg med deg når du har det godt. Jeg elsker deg. Amen. Så det var andakten vi hadde her i dag, karakterbygging. Og nå skal jeg kommentere det litt. Jeg tenker jo på det med galaterne, åndens frukt, som så viktig. Det jo kjærlighet, det glede, det fred, det tålmodighet, vennlighet, gode trofasthet, saktmodighet, selvtukt, som avholdenhet. Og det ikke loven imot. Så det som viktig å se på i mennesker, at de har åndens frukt. Det liksom ikke, det liksom det Jesus ser til. Har du åndens frukt i livet ditt? Har du kjærlighet? Har du glede? Har du fred? Og det en veldig viktig indikasjon på å se hvem som virkelig lever i Guds rike og lever i fellesskap med Jesus.
For folk troende og lever i fellesskap med Jesus, så skal de vandre i kjærlighet, glede, fred og tålmodighet. Klart man kan havne i kjøttet noen gang, og det ikke bra. Men det generelle grunnlegget for oss at når vi vandrer i ånden, så skal vi ha den kjærligheten, en glede, tålmodighet, vennlighet, godhet. Og det noen viktige ting. Og det med Romerbrevet 5:3-4, det med ikke bare det, vi roser oss også i trengsler. Så for vi vet at trengsler virker tålmodighet, og tålmodigheten virker prøvet sinn, og det prøvet sinn virker håp. Så derfor, i den engelske utgaven, så står det der character, at det virker, i stedet for ordet tålmodighet, så står det karakter. Så vi kan lese det sånn at ikke bare det, vi roser oss også i trengsler, vi vet at trengsler bygger karakter. Og karakter bygger et prøvet sinn, og det prøvet sinn virker håp. Så karakteren vår så viktig, og den blir jo bygd gjennom omstendigheter rundt deg. Så når du går gjennom vanskelige tider, så bygger du karakter når du velger å stole på Gud. Når du opplever tøffe ting, urettferdighet, og du går Guds vei, så bygger du karakter. Og du bygger karakter når du velger å være med Herren, og lese skriften, og bruke timene i bønn, og bare virkelig prise Gud, og gå på Guds vei. Du bygger karakter når du lar Gud få lov til å forme ditt hjerte til å følge han 100% i tro på han og virkelig gjøre det han kaller deg til å gjøre. Du bygger karakter i livet ditt når du velger Herren fremfor andre ting. Du bygger karakter i livet ditt når du sier nei til verden og ja til Jesus. Du bygger karakter i livet ditt når du velger Jesus sin vei for ditt liv og Guds løfter. Og du bygger også karakter i livet ditt når du har fellesskap med andre troende, av å gå på møter, høre på god forkynnelse, være med i menighet, både ta ulike kurs, bli styrket, og være trofaste ting også, så bygger du karakter. Og det er jo sånn at man tenker at det folk ikke ser man gjør, det ser ikke folk, men det som er greia er at det du gjør i det skjulte, vil bli åpenbart i lyset også. Samtidig er det sånn at er du trofast i det skjulte, er du også trofast i det åpne. Så derfor er trofasthet en utrolig sterk nøkkel. Og Gud, han ser alt og vet alt, og han ser hjertets motiver også. Han er den som skal dømme oss en gang, og komme og dømme både levende og døde. Så fremfor Gud er alt sammen nakent, kan man si. Og karakter blir bygd i oss. Karakter er kjempeviktig, for har du ikke karakter, og så begynner du liksom å bli kjent, eller du forkynner evangeliet og så videre, og så har du ikke karakter, så faller du, og da kan fallet bli virkelig stort. Så karakter er kjempeviktig. Karakter er det som skal være med å holde deg under fristelser fra hor, fra avgudsdyrkelse, fra ødeleggelse, fra ondskap, og fra det som Jesus snakker om i Matteus 5-19. For fra hjertet kommer det onde tanker, mord, ekteskapsbrudd, hor, tyveri, falskt vitnesbyrd og bespottelser. Så det å ha en god karakter, da velger du å ikke gå den veien der. Men hva er nøkkelen for å kunne gå i det? Og da er det jo det Galaterne 5-24 snakker om, det med at de som tilhører Kristus har korsfestet kjøtt med alt dets lidenskaper og lyster. Så det er en kjempeviktig nøkkel, og Galaterne 5:16-17 sier, men jeg sier, vandre i ånden, da skal dere slett ikke fullføre kjøttet begjærer. Så det med å vandre i ånden er nøkkel. Og så står det på Gud. Så det er jo klart at det med karakter, ikke sant, og renhet, det går litt hånd i hånd iblant. Men karakter er også trofasthet. Karakter er det at når folk spør deg om noe, så gir du dem et svar på om du er ditt ja eller ditt nei. Karakter er faktisk at du ikke skulker unna det du har sagt ja til. Karakter viser at du faktisk gjør det og står for dine meninger. Karakter viser at du tar ansvar for ditt liv, og du velger å være et eksempel for andre. Karakter er viktig. Uten karakter så er fallet veldig stort og tungt og tøft. Og man kan se både forkynnere og andre kjendiser, forskjellige mennesker, som ikke hadde god karakter og fikk suksess, så ble de fristet av Satan og havnet i verdens kjør og ødeleggelse og forferdeligheter. Så karakter er med på å forme deg, og karakterdanning skjer over tid. Sånn som kong David i Bibelen, Gud bygde han karakter til å kunne tåle å være konge. Gud bygde en karakter i kong David ved at han var alene med sauene sine og gjette dem, sauene til hans far. Han tok vare på de sauene. Ingen så han, ingen visste om han, men han tok vare på de sauene. Og i det der så vokste han med Gud, for han både tok knekken på bjørn og tok knekken på ulva som kom og løve. Han hadde bygd en tillit der, men han hadde hjertet på plass.
Og så senere, ikke sant, så kom det at han ble konge, og da hadde han også en karakterbyggelse i seg. Sammen med Josef i Bibelen også. Josef, han fikk dannet karakter gjennom trauma, urettferdighet, manipulasjon som skjedde, hvor han ble lurt, stygge hersketeknikk av hans brødre, hvor de egentlig ville drepe han og ta liv av han, hvor de forrådde han, sendte han til Egypt, hvor han da ble forsøkt manipulert av Potifars kone, hvor Potifars kone løg om han, og sa at han hadde voldtatt henne, noe han ikke hadde gjort. Han ble kastet skyldig i fengsel, var det i flere år, og der bygde Gud karakter igjen. Karakter som gjorde at den dagen han ble løftet opp, så hadde han en sterk karakter, og han valgte Guds vei og ikke bitterhet eller sinne. Og det er klart at Josef er et kjempeeksempel for oss troende i Bibelen, virkelig, så vi kan ta til oss det. Så karakterbygging kommer over tid, og det kommer ved å være trofast i det små, og da blir du også satt over større ting. Og så husk på det, og det å ha en sterk karakter er kjempeviktig, for vi trenger karakter, og så trenger vi salvelsen av Guds kraft. Har vi bare høy salvelse og liten karakter, så krasjer vi. Har vi veldig høy karakter, men ikke noen salvelse, så skjer det ikke så mye. Så vi trenger begge delene. Vi trenger høy karakter og høy salvelse. Da skal vi gå videre og lese i skriften. Hvis du har en bibel fremfor deg, så kan du ta den frem. Vi skal gå gjennom Lukas kapittel 17, skal vi begynne med. Så da skal vi lese i Lukas 17, og så blir jeg faktisk å ta 5 minutter og kommentere kapitlet ettersom vi leste med Lukas kapittel 17 her. I Lukas kapittel 17 skal vi lese om at Jesus advarer mot forførelse, troskap og tjeneste, det at tispedal skal bli renset, vi skal lese om Guds rikes komme. Lukas kapittel 17. Jesus advarer mot forførelse. Så sa han til disiplene, det er umulig at ikke forførelser må komme, men ved den de kommer ved. Det ville vært bedre for ham om en kvernestein ble hengt rundt halsen hans, og han ble kastet i havet, enn at han skulle forføre en av disse små. Ta dere i vare. Hvis din bror synder mot deg, så irettesett ham. Hvis han omvender seg, så tilgi ham. Hvis han synder mot deg 7 ganger om dagen, og 7 ganger på en dag kommer tilbake til deg og sier, «Jeg omvender meg», så skal du tilgi ham. Troskap og tjeneste. Apostlene sa til Herren, «Gi oss mer tro». Da sa Herren, «Hvis dere har tro som et sennepsfrø, kan dere si til dette morbærtreet, «Rykk deg opp med røttene og plant deg i havet, og det skal lyde dere». Hvem av dere som har en tjener som pløyer eller gjeter sauer, vil si når han kommer inn fra marken, kom straks og sett deg ned for å spise. Vil han ikke heller si, gjør i stand kveldsmaten for meg, og bind klærne dine rundt deg, og tjen meg til jeg har spist og drukket. Etterpå kan du selv spise og drikke. Takker han den tjeneren fordi han gjorde det som ble pålagt ham? Det tror jeg ikke. Slikt er det også med dere. Når dere har gjort alt det dere er pålagt, skal dere si, vi er unyttige tjenere. Vi har bare gjort det vi var skyldige til å gjøre. Ti spedalske blir renset. Mens Jesus var på vei til Jerusalem, fulgte han grensen mellom Samaria og Galilea. Da han kom inn i en landsby, ble han møtt av 10 spedalske menn. De sto på lang avstand. De hevet stemmen og sa, Jesus, mester, ha barmhjertighet med oss. Da han så dem, sa han til dem, «Gå og vis dere for prestene!» Og det skjedde mens de var på vei dit, at de ble renset. En av dem vendte tilbake og priste Gud høylytt, da han så at han var blitt helbredet. Han falt ned på sitt ansikt ved føttene hans og takket Jesus. Han var en samaritan. Men Jesus svarte, «Ble ikke alle 10 renset? Hvor er de andre 9?» Var det ikke flere blant dem som ville vende tilbake i Gud ære enn denne fremmede? Og han sa til ham, «Reis deg og gå bort.
din tro har frelst deg. Guds rike er kommet. Da han ble spurt av fariseerne om tiden for Guds rike komme, svarte han dem. Guds rike kommer ikke slik at den kan se det med øynene. Heller ikke skal de si, se her, eller se der. For sannelig, Guds rike er inni dere. Så sa han til disiplene, dager skal komme da dere skal ønske å få se en av menneskesønnens dager, men dere skal ikke få se den. Da skal de si til dere, se her, eller se der. Gå ikke etter dem, eller følg dem. For som lynet blinker og lyser opp himmelen fra rand til rand, slik skal også menneskesønnen være på sin dag. Men først må han lide mye og bli forkastet av denne slekt. Slik var det i Noas dager. Skal det være i menneskesønnens dager. De spiste, de drakk, de tok til ekte, og de ble gitt til ekte, helt til den dagen da Noah gikk inn i arken og vannflommen kom og ødela dem alle. På samme måte var det i Lots dager. De spiste, de drakk, de kjøpte, de solgte, de plantet, de bygde. Men den dagen da Lot gikk ut av Sodoma, regnet det ild og svovel fra himmelen og ødela dem alle. Slik skal det også være på den dagen menneskesønnen blir åpenbart. På den dagen må ikke den som er på hustaket og har eiendelene sine i huset, komme ned for å hente dem. Slik også med den som er ute på marken, han må ikke vende tilbake. Husk, Lots kone. Den som forsøker å berge sitt liv skal miste det, og den som mister sitt liv skal berge det. Jeg sier dere, den natten skal det være to i en seng. Den ene skal bli tatt med, den andre bli igjen. To skal male på kvernen sammen, den ene skal bli tatt med, den andre blir igjen. To skal være ute på marken, den ene blir tatt med, og den andre skal bli tilbake. De svarte ham, hvor herre? Da sa han til dem, der hvor åtselet er, der skal gribbene samles. Da leste vi her i kapittel 17, av Lukas evangeliet. Da skal vi ta og kommentere det litt. Kapittel 17 så er det sånn at Jesus advarer mot forførelse. Og han sier at det er umulig at forførelser, at de ikke kommer, for de må liksom komme, men ved den de kommer. Og Jesus sier at det er bedre at en person som driver på med forførelser, og forfører en av de små som liksom følger Jesus og forfører dem bort, liksom. Det er bedre for han at det blir hengt en kvernstein rundt halsen og han blir kastet i havet. Så Jesus er litt sånn her, det er ikke greit å forføre. Forførelse er ikke greit. Og forførelse, det kommer og det sniker seg inn. Så jeg tenker at det er viktig at man passer på hjertet sitt, og ikke havner i forførelse, for mennesker som er forført, de vet jo ikke at de er forført, fordi de er forført. Så de vet jo ikke det. Når du er forført, så vet du ikke at du er forført. Men ved den forførelsen kommer ved. Så jeg tenker at lyset fra evangeliet, fra ordet, er med å sette mennesker i frihet. Og Jesus snakker også veldig viktig om at det her han her, at ta dere i vare, sin bror synder mot deg, så er rettesatt han. Og hvis han omvender seg, så tilgir han. Altså det med å tilgi er en nøkkel. Og om han kommer tilbake og har liksom syndet 7 ganger 7, så skal du tilgi han. Så tilgivelse er en kjempenøkkel og viktighet av det. Og i tilgivelse så er det jo sånn at man selv både får fred med Herren og styrke og nåde. Og Jesus han sier litt også her at vi skal tjene ut fra lidenskap. Og ikke, liksom gjør vi bare det vi har pålagt å gjøre, så har vi bare gjort det vi var skyldige til å gjøre. Og det står der i vers 10, kapittel 17, at slik er det også med dere, når dere har gjort alt det dere har pålagt, skal dere si, vi er unyttige tjenere, vi har bare gjort det vi var skyldige til å gjøre. Så jeg tenker ut fra det her at det å være tjener, det er det å gjøre ting ut fra hjertet. Det å, når du på en måte er i troskap og tjeneste, så gjør du enda mer enn det som forventes, for du gjør ting ut fra lidenskap, fra hjertet, og det er det som styrker deg og gir deg nåde og muligheter til å både tjene Gud og tjene mennesker, men også være trofast i ting. Det er viktig. Også det å vite den autoriteten som Jesus gir, både gjennom sitt ord, gjennom kall, gjennom det å følge han, som bare er så utrolig essensiell og viktig.
Så har vi det med Guds rikes komme, som er veldig, veldig bra her. Og det er jo sånn at Guds rike kommer ikke slik at de kan se det med øynene. Heller ikke skal de si se her eller se der, for sannelig Guds rike er inni dere. Så det er en veldig sterk indikasjon å vite at wow, Guds rike er inni meg, inni deg. Og det er jo sånn at når du følger Jesus, så er jo du blitt et tempel for den hellige ånd som bor på innsida i deg. Og derfor er det sånn at Guds rike er i deg. Og det er ikke sånn at man sier at å, der er Guds rike, her er Guds rike, men Guds rike er i oss. Og det er en utrolig sterk nøkkel å ta til seg og ta i vare, egentlig. Og videre så snakker Jesus om i kapittel 17 her om endetida, som jeg ser det. Så er det jo sånn at i forhold til når han kommer tilbake. Og det er litt sånn her at for som lynet blinker og lyser opp himmelen fra ram til ram, slik skal også menneskesønnen være på sin dag. Og veldig sterke ord, altså litt er den her som indikerer at slik det var i Noas dager, skal også være i menneskesønnens dager, at de spiste, de drakk, tok de ekte og ble gitt de ekte, helt til dagen da Noah gikk inn i arken og vannflommen og kom og ødela dem alle. Og på samme måten var det i Lots dager, de spiste og drakk, og de kjøpte, de solgte, de plantet og de bygde, og så kom liksom den ødeleggelsen, hvor det kom ild og svovel fra himmelen og ødela dem. Og sånn skal det også være på den dagen menneskesønnen blir åpenbart. Så det er noen sterke tekst her i henhold til det. Som jeg ser det, så er det snakk om her om endetida. Og det som er en veldig nøkkel i forhold til endetida, det er jo det å kjenne Jesus. Det er jo det å være koblet på Jesus, ha sin sak i orden med Gud. Og det er jo klart at man vet jo aldri når Jesus kommer tilbake. Det står jo at Herrens dag er som en tyv om natta. Men man kan jo også se på tider og stunder hvordan ting ligger an. Og som jeg ser det, så er det jo sånn at vi lever i de siste dager, vi gjør det. Enten så er det sånn at Jesus, at vi lever da Jesus kommer igjen, eller så er det sånn at vi møter Jesus den dagen hjertet vårt slutter å banke og vi dør. Så uansett er det bare snakk om år før man møter Jesus. Alle og enhver av oss faktisk. Og det er noe å tenke på at evigheten er ikke langt unna. Så ta det til deg som en oppmuntring. Da skal vi lese videre i denne andakten her, og vi skal til tredje Mosebok. Og ja, få se hva vi fortsetter med. Tredje Mosebok, kapittel 23 skal vi til, og 24. Hei, hei. Hei. Du er alene her? Ja, jeg sitter alene her litt. Ja. Du er litt vekster, eller? Ja. Eller jeg sitter og leser Bibelen. Ja, har en liten andakt. Det er så koselig. Ja, det er veldig hyggelig. Ja. Ja. Du har en andakt for deg selv? Nei, jeg har andakt på nett, så jeg, ja, sånn, ja, ja. Så jeg kjører litt sånn live. Ja, ja, der kan du hente mye ting. Ja, man kan det. Det er godt. Nei, vi skulle på bønnemøte der inne, men det var avlyst, det visste vi ikke. Det var avlyst bønnemøte, ja. Ok. Korona og... Akkurat, ja. Å ja, skjønner. Ja, det var jo kjedelig at det ikke var. Ja. Ja, dere. Yes, da skal jeg fortsette her med andakten som vi har. Så skal vi gå inn på tredje Mosebok, kapittel 23 og 24. Kapittel 20, skal vi se her, vi må ta på nytt. Ja. Fjerde Mosebok, kapittel 20. Sånn grøgg i stemmen. Jeg må ta det på nytt. Ikke senke der. Ok. Fjerde Mosebok, kapittel 23. Bileams første syn. Neste dag skjedde det at Balak tok med seg... jeg tok feil bok. Vi skulle til tredje Mosebok. Jeg var i fjerde Mosebok. Vi går tilbake igjen. Ikke så enkelt der. Ok, da prøver vi igjen. Tredje Mosebok, kapittel 23. Herrens store høytider. Herren talte til Moses og sa, «Tal til Israels barn og si til dem,
Herrens høytider som dere skal utrope som hellige samlinger. Dette mine høytider. Sabbaten. I seks dager skal arbeidet deres gjøres, men den sjuende dagen det sabbat med høytidlig hvile. En hellig samling. Da skal dere ikke gjøre noe arbeid. Den Herrens sabbat overalt hvor dere bor. Forbigangen, påsken og de usyrede brøds høytid. Dette Herrens høytider, de hellige samlingene som dere skal utrope på sine fastsatte tider. På den 14. dagen i den første måneden, mellom de to aftenstundene, det Herrens påske. Og på den 15. dagen i den samme måneden, det de usyrede brøds høytid for Herren. I sju dager skal dere spise usyret brød. På den første dagen skal dere holde en hellig samling. Da skal dere ikke gjøre noe arbeidsverk. Men i sju dager skal dere komme frem med matoffer for Herren. Den sjuende dagen skal det være en hellig samling. Da skal dere ikke gjøre noe arbeidsverk. Førstegrødens høytid. Herren talte til Moses og sa, «Tal til Israels barn og si til dem, når dere kommer inn i det landet jeg gir dere og høster inn avlingen der, skal dere føre et kornbånd til presten fra førstegrøden av avlingen. Han skal løfte kornbåndet for Herrens ansikt, så det skal finne velbehag på deres vegne. Dagen etter sabbaten skal presten løfte det. Den dagen dere løfter kornbåndet, skal dere offre et årsgammelt feilfritt værlam som brennoffer til Herren. Grødeofferet som hører med skal være to tiendeler av en efa fint mel blandet med olje, et matoffer for Herren, til en velbehagelig duft. Drikkeofferet som hører med skal være vin, en fjerdedel av en hin. Hverken brød, tørket korn eller nytt korn skal dere spise før den samme dagen. Den dagen dere har ført frem en offergave til deres Gud. Det skal være en evig lov for hele etterslekten og overalt der dere bor. Høstfesten, pinsehøytiden. Fra dagen etter sabbaten, fra den dagen dere bar frem kornbåndet som løfteoffer, skal dere telle sju hele sabbater. Tell 50 dager til dagen etter den sjuende sabbaten. Da skal dere komme frem med et nytt grødeoffer for Herren. Fra de stedene dere bor, skal dere føre frem to brød og to tiendeler av en efa som løfteoffer. De skal være lagd av fint mel. De skal bakes med surdeig. De førstegrøden for Herren. Sammen med brødet skal dere komme frem med sju årsgamle feilfrie lam, en oksekalv og to værer. De skal være brennoffer for Herren. Sammen med grødeoffere og drikkeofferene som hører med. Et matoffer til velbehagelig duft for Herren. Så skal dere offre en geitebukk som syndeoffer og to årsgamle værlam som en fredsoffer. Presten skal løfte dem sammen med brødene av førstegrøden som et løfteoffer for Herrens ansikt, sammen med de to lammene. De skal være hellige for Herren og tilhøre presten. Den samme dagen skal dere rope ut at det en hellig samling for dere, der dere ikke gjør noe arbeidsverk. Det skal være en evig lov overalt hvor dere bor, for hele etterslekten. Når dere høster inn grøden i landet deres, skal dere ikke skjære helt ut til kantene av åkeren når du høster. Du skal heller ikke høste inn det som blitt stående, igjen etter innhøstningen. Du skal la det bli igjen til den fattige og til den fremmede. Jeg Herren, deres Gud. Basunens høytid, nyttårsfesten. Så talte Herren til Moses og sa, «Tal til Israels barn og si, i den sjuende måneden, på den første dagen i måneden, skal dere holde sabbatshvile, en minnedag, da dere gir et støt i basunen, en hellig samling. Dere skal ikke gjøre noe arbeidsverk, og dere skal komme frem med matoffer til Herren.» Forsoningsdagen. Herren talte til Moses og sa, «I tillegg skal den tiende dagen i denne sjuende måneden være forsoningens dagen. Den dagen skal dere ha en hellig samling. Dere skal ydmyke dere
i deres sjeler og komme fram med matoffer til Herren. Dere skal ikke gjøre noe arbeid på den dagen, for det forsoningsdagen. Dagen det skal gjøres soning for dere for Herren, deres Guds ansikt. For hver den som ikke ydmyker seg på denne dagen, skal utryddes av sitt folk. Og hver den som gjør noe arbeid på denne dagen, han skal jeg føre i fortapelse fra sitt folk. Ikke noe arbeid skal dere gjøre. Det skal være en evig lov for hele etterslekten, overalt hvor dere bor. Den dagen skal være sabbat for dere med høytidlig hvile, og dere skal ydmyke dere i deres sjel. På den niende dagen i måneden, om kvelden, fra den ene kvelden til den andre, skal dere holde deres sabbat. Løvhyttefesten. Så talte Herren til Moses og sa, tal til Israels barn, og si, den 15. dagen i den samme 7. måneden skal det være løvhyttefest for Herren i 7 dager. På den første dagen skal det være en hellig samling. Da skal dere ikke gjøre noe arbeidsverk. I 7 dager skal dere komme fram med matoffer til Herren. På den 8. dagen skal dere holde en hellig samling, og dere skal komme fram med matoffer til Herren. Det en hellig samling, og da skal dere ikke gjøre noe arbeidsverk. Dette Herrens høytid som dere skal utrope som hellige samlinger for å komme fram til Herren med matoffer, brennoffer og grødoffer, slaktoffer og drikkeoffer. Hver dag det som forskrevet for den dagen. Dette skal være i tillegg til Herrens sabbater, gavene deres, løfteoffrene deres og alle de frivillige offrene dere gir til Herren. Også på den 15. dagen i den 7. måneden, når dere har samlet inn landets grøde, skal dere holde høytid for Herren i 7 dager. På den første dagen skal det være sabbatshvile, og på den 8. dagen skal det være sabbatshvile. På den første dagen skal dere ta frukt av prektige trær, palmegrener, grener av løvtrær og poppeltrær fra bekken, og dere skal glede dere for Herren deres Guds ansikt i 7 dager. I 7 dager skal dere holde denne festen som en høytid for Herren hvert år. Det skal være en evig lov for hele etterslekten. I den 7. måneden skal dere feire den. Dere skal bo i løvhytter i 7 dager. Alle innfødte i Israel skal bo i løvhytter. For at etterkommende dere skal kjenne at jeg lot Israels barn bo i løvhytter. Da jeg førte dem ut fra landet Egypt, jeg Herren deres Gud. Slik kunngjorde Moses Herrens høytider for Israels barn. Tredje Mosebok, kapittel 24. Ren olje til lampene i tabernaklet. Så talte Herren til Moses og sa, befal Israels barn at de skal bringe deg ren olje av presset oliven til lampeholderen, så lampen kan brenne hele tiden. Utenfor forhenget til vitnesbyrdet i åpenbaringsteltet skal Aaron hele tiden holde lampeholderen i stand fra kvelden til morgenen for Herrens ansikt. Det skal være en evig lov for hele etterslekten. Han skal holde i stand lampene på lysestaken av gull hele tiden for Herrens ansikt. Skuebrødet i tabernaklet. Du skal ta fint mel og bake 12 kaker av det. 2/10 av en efa skal det være i hver kake. Du skal legge dem i 2 rader, 6 i hver rad, på bordet av rent gull for Herrens ansikt. Langs hver rad skal du legge ren røkelse, så den kan være et påminnelsesoffer for brødet, et matoffer til Herren. Hver sabbat skal han hele tiden holde det i stand for Herrens ansikt. Det fra Israels barn som en evig pakt, og det skal tilhøre Aaron og hans sønner, og de skal spise det på et hellig sted, for det hans høyelige del fra Herrens matoffer, en evig rett. Straffen for bespottelse. En som var sønn av en israelittisk kvinne og hadde en egyptisk far, gikk en gang ut blant Israels barn
Og sønnen til en israelittiske kvinne og en israelittisk mann kom i slagsmål med hverandre i leiren. Sønnen til den israelittiske kvinnen spottet Herrens navn og forbannet det. Derfor førte de ham til Moses. Hans mors navn var Shelomit, Dibris datter av Dans stamme. Så satte de ham i forvaring, så svaret kunne bli kunngjort fra dem fra Herrens munn. Herren talte til Moses og sa, «Før spotteren utenfor leiren, så skal alle som har hørt ham trykke hendene sine mot hodet hans. Deretter skal du la hele menigheten steine ham. Så skal du tale til Israels barn og si, «Hver den som forbanner sin Gud skal bære sin synd, og den som spotter Herrens navn skal sannelig dø. Hele menigheten skal sannelig steine ham. Enten han en fremmed eller en innfødt, når han spotter Herrens navn skal han dø. Den som tar livet av et menneske skal sannelig dø, og den som tar livet av et dyr skal erstatte det, liv for liv. Hvis en mann påfører sin neste en skade, skal det samme bli gjort med ham. Brudd for brudd, øye for øye, tann for tann, slik han selv påførte en annen. En skade, slik skal det bli gjort med ham selv. Den som dreper et dyr skal erstatte det, men den som dreper et menneske skal selv dø. Den samme loven skal gjelde hos dere for den fremmede som den innfødte. For jeg Herren deres Gud. Så talte Moses til Israels barn, og de førte spotteren ut av leiren og steinet ham. Slik gjorde Israels barn akkurat som Herren hadde befalt Moses. Ja, da har vi lest her i 3. Mosebok, kapittel 23 og 24. Og det som er viktig når vi leser i det gamle testamentet, at vi leser det i lys av det nye testamentet, i lys av Jesus. Så derfor er det en del av det i gamle testamentet som er jødedommen, som vi tar til oss i dag, og andre ting gjelder den gamle pakten, og ikke den nye pakten som vi lever i. Og mye av det vi leste om her, det med straffen for bespottelse og så videre, det gjelder jo i den gamle pakten, og ikke den nye pakten. Og så derfor er det veldig viktig at når du leser gamle testamentet, at du leser gjennom med Jesus sine ord, og ut fra en nytestamentlig teologi og doktrine. For hvis ikke, så er det jo rene jødedommen vi leser. Og jødedommen er jo veldig fin på mange måter, veldig bra. Men så har vi også den messianske jødedommen, som både tar for seg jødedommen og den nye pakten med Nye Testamentet. Så derfor er det viktig at vi leser om det som Gud gjorde da, både med Israelfolket og med Moseloven, egentlig. Og Jesus han kom jo med den nye pakten som vi lever i det nye testamentet i Jesus. Så det er viktig å ta det til seg. Og da håper at det er oppmuntring for deg, den andakten her. Du kan gå inn og se den på kingdomlifestyle.org eller danielhaddal.no. Og så kan du også være med i en gruppe Herrens Herlighet, som det er linket opp til her, så du da kan se det i reprise, få oversikt over de her, og du kan også finne det på Spotify. Da kan du søke på Herrens Herlighet, eller på iTunes, så kan du finne det der og høre det på telefonen din til oppmuntring, de andaktene her. Da må du være rikelig velsignet. Ha det godt så lenge.